President. Det fremstår for tiden mer og mer uklart hva regjeringspartiet og Kristelig Folkeparti og Venstre egentlig er enige om når det gjelder innhold og fremdrift i kommunereformen. Venstre Sondre Skjelstad sier at han frykter at Høyre gjennom oppgavemeldingen har ordnet en plan B som innebærer at fylkeskommunen skal bli tappet for innhold slik at den senere kan legges ned uten problem. Mange mindre kommuner frykter at regjeringen vil bruke kommunens inntektssystem som i brekkstang for å tvinge gjennom kommunesammenslåing. Per Sandberg, som står regjeringen artskillig nærere enn det jeg er, uttrykte på en konferanse i Trøndelag i førveukeren, sitat, «Jeg stoler ikke på regjeringen når det gjelder inntektssystemet til kommunene.» Det er relativt oppsiktsvekkende når nestlederen i et regjeringsparti på denne måten advarer kommunene mot nettopp regjeringen. Kan statsråden garantere at inntektssystemet ikke vil bli brukt som brekkstang for kommunesammenslåing? Eller gjør Per Sandberg rett i å advare kommunene mot regjeringen? Tore Sander, vær så god. President, jeg kan i hvert fall betrygge representanten Greni om at denne nestlederen stoler på regjeringen. Og vi har presentert et opplegg som blant annet innebærer at de kommunene som slår seg sammen i løpet av denne stortingsperioden, de har en garanti for å beholde småkommunetilskuddet i 20 år. 15 pluss 5 år. Det er en garanti som ingen andre regjeringer eller ingen andre politikere kan gi. Vi har gitt den garantien til de kommunene som slår seg sammen i løpet av denne stortingsperioden. Og så må jeg, president, si at hvis man mener at oppgavemeldingen er tynn, så kan man med respekt å melde ikke ha lest den. Fordi at den oppgavemeldingen er den største overføringen av oppgaver til kommunene noensinne. Og vi gjør det ikke fordi at kommunepolitikerne mangler oppgaver, men fordi at det vil kunne gi innbyggerne bedre tjenester. Og det er det som må hele tiden være førende for oss, både lokalt og nasjonalt, at innbyggerne skal få bedre tjenester der de bor.